Jeg skal si noen få ord om falsen, som vi har en byste av her. En spesiell mann, en mann som har betydd veldig mye for den norske historien. Han var en mangslungen kar, han var jurist, historiker, forfatter, til og med amatørskuespiller og politiker, og var en av de viktigste, kanskje den viktigste, mannen på Eidsvoll i 1814. Falsen har også en tilknytning til Drøbak. Han var sorenskriver i Follo, og i dens egenskapen så var han ofte i Frogn og i Drøbak. Og nå kan du lese enkelte steder at det står at han bodde i Drøbak. Han gjorde nok ikke det. Han bodde i Ås, på gården Bollebæk, som han eide der, men han kjøpte også en gård i Frogn. Han kjøpte Dyrløkke, som lå der omtrent som City ligger nå. Men om Falsen ikke bodde i Drøbak, så gikk han i alle fall på frierføtter i Drøbak. For da hans gode venn Brede Plade Stoltenberg, en fjern slektning av den nåværende generalsekretæren i NATO, da han døde, så gikk Falsen på frierfot til hans enke Elisabeth. Plade Stoltenberg var en forretningsmann som drev det Stoltenbergske handelshus her i Drøbak. Og der bodde Elisabeth, hans enke, og det var her. Det er dette som var det Stoltenbergske handelshus, og ut og inn her gikk Falsen på frierføtter, og til slutt så lykkes han og ble gift med sin Elisabeth. Han skrev blant annet til en venn at han giftet seg med henne fordi han elsket henne, og fordi at han måtte ivareta hennes formue og uartige barn. Vi har mye å takke Falsen for, så det er helt rimelig at han hver 17. mai får en blomsterbukett. Takk skal dere ha. Ha en strålende dag. Gratulerer med dagen. Mitt navn er Rita Hirschum Lystad. Vi skal på vår nasjonaldag starte med å ære Nils Carlsen her i Badeparken. Nils Carlsen er et lysende navn i Drøbak. Han var toneavgivende i stedets oppblomstring i seilskutetiden som reder, eksportør, importør, finans- og handelsmann. Han må sies å være en mann som har betydd mye for Drøbaks bys utvikling og vekst. Da Nils Carlsens virksomhet var på topp, forærte han og hans hustru en praktfull korskirke i tre til Drøbak. Han syntes det var tungvint og urimelig at ladestedets innbyggere måtte dra hele 10 kilometer til Frogn kirke.
Kirken med fullt utstyr ble innviet i 1776. Noen år etterpå, 1793, reiste han og hans nærmeste familie et hospital i 2 etasjer, som skulle tjene til 6 fattige enkers underhold og til stedets hustrengende. På den andre siden av kirkegaten lot han oppføre nok en vakker bygning for stedets første almueskole og ga 1000 riksdaler til lærerlønninger for de nærmeste år. Jeg fornemmer 2 kvinner som ønsket å bidra til fattige enkers pleie og behov for husly, og at også Nils Carlsen så dette behovet. Dette var kanskje de bemidlede kvinners måte å vise sin form for likestilling og likeverdighet på. Eller en start på å løfte andre kvinner til et verdig liv utover deres egne liv. Det handler om frihet. Frihet til å velge sine liv, noe vi kanskje tar for gitt i dag, men som vi alltid må stå opp for. Heder og ære var nok viktig, det skal ikke stikkes under en stol. Bare gullskriften på kirken og hospitalet viser en høytidelighet og et ønske om å vise hvem som sto for dette. Det var åpenbart viktig at alle navnene kom frem på kirken og hospitalet, og at det dermed var et bidrag fra dem i fellesskap. Men jeg tror ikke det kun var heder og ære som drev noen av dem. Støtte til kvinner som trengte det, til stedets hustrengende, samt ønske om å gi skolegang til byens barn, må ha vært drivkraften. Kirken og de 2 bygningene er fremdeles en pryd for Drøbak og et verdig minne fra seilskutetidens velmaktsdager. Og her mellom kirken og hospitalet er Nils Carlsens byste reist for å hedre hans innsats. Vi skal med ydmykhet for Nils Carlsen, Martha Zakariasdatter og svigerinne Anne Paludan, fru konferanserådgiver Møller, takke for deres innsats i utviklingen av Drøbak. Med dagens synlige bevis her ved Nils Carlsens gatehjørne, omkranset av 3 flotte byggverk. Som er vår verdens prakt, som ikke må bli gjort til grus. Og jeg har nå en veldig hyggelig og gledelig melding. Jeg har fått informasjon fra Frogn og historielag om at de nå arbeider med å reise en byste av hans hustru, Martha Zakariasdatter, da de synes hun fortjener det i kraft av hva hun også bidro med. Så nå kan vi sende en hilsen til Nils Carlsen og si, nå kommer snart Martha også. Og det har tatt tid. Vi hilser Nils Carlsen, Martha Zakariasdatter og svigerinne Anne Paludan, fru konferanserådgiverinne Møller, med en krans her i dag. Over hele landet, og på borgen hadde vi også planer om en feiring 12. mai for å markere den dagen da hjemmefronten overtok festningen. Slik ble det ikke. Det er et kjent ordtak som kommer opp i forbindelse med planlegging. En plan overlever aldri første kontakt med fienden. Dette har skjedd før. Og det kommer til å skje igjen. I år het motstanderen covid-19. I 1940 var det noen som planla å ta kontroll over kong Haakon og den norske regjeringen. Den planen ble bokstavelig talt skutt i senk. Og motstanderen den gangen het oberst Birger Christian Eriksen.
Under krigen var det mange som la planer for feiringen av den dagen okkupasjonsmakta ble kastet ut. I mai 45 var gleden igjen over å være fri så stor at den planen lot seg ikke stoppe. Oberst Eriksen var med på å legge grunnlaget for denne feiringen da han 9. april 1940 ga ordre om å åpne ild mot den tyske krysseren Blücher. Fred og frihet er ingen selvfølge. Det er bare å se seg rundt i verden. Vi må derfor alle sammen være villige til å kjempe for den friheten våre forfedre har gitt oss. Vi gjør det i Norge ved å verne om demokratiet. Og den norske stat gjør det i utlandet ved å sende norske soldater til fredsbevarende og fredsopprettende operasjoner. Eriksens vilje til å ta en vanskelig avgjørelse i en presset situasjon gjør obersten til et forbilde for flere av oss. Dermed stor takk og et dyp ærbødighet jeg i dag vil legge ned noen blomster på hans byste. Gratulerer med dagen alle sammen. I dag skulle vi altså feire sammen hele landet 75 år med fred og frihet. Og i dag så har vi liksom fått føle litt på hva frihet betyr ved at vi har vært innestengt i noen måneder. Men på denne dagen så skal vi altså markere og samles for å hedre de som ikke fikk oppleve den fred og frihet for 75 år siden. De som offret alt i kampen for vår frihet, som vi alle har tatt for gitt. Og ikke alle ga sitt liv i kamp eller strid. Noen ble tilfeldige offer for krigens grusomheter. Her i Frogn ble 5 personer de første offre om morgenen den 9. april. 3 menn og 2 kvinner ble de første. De 2 første var 2 sivile sjømenn da frakteskuta Sørland ble skutt i brann og senket i Skipellebukta. En eldre mann i Akershusveien, en sidevei til Buggebakken, døde trolig av hjertesvikt da et av nabohusene ble skutt i brann. Og i Brunskogen ble Olav Anette Nyhus drept av en granatsplint. Hun var stuepike på Renskau og løp opp i skogen for å søke ly. Og i Ylte blir en annen Anette Maria Hansen, drept i sitt eget kjøkken av en tysk granat. I løpet av de neste 5 lange krigsårene skal ytterligere mange fra Drøbak og Frogn ofre sine liv i kampen for et fritt Norge og kampen mot den tyske okkupasjonen. Totalt 50 mennesker i og fra Drøbak og Frogn, og av disse var 20 krigsseilere som fikk en våt og kald grav på havet. I tillegg ble totalt 14 personer også henrettet av tyskerne på Håøya, og 6 av disse er aldri funnet og fått en grav. Men alle har fått sitt navn her på minnesmerket bak meg, og vi takker dem alle for sitt store offer og lyser fred over deres minne. Jeg vil nå legge ned en krans.